Woo, we're rolling, rolling, we're rolling. Hallo sammen, dette Caroline, og det her min andre og siste julevideo før julekvelden. I dag tenker jeg å svare på spørsmål, og ikke hvilket som helst spørsmål. Jeg skal gjøre julerelaterte spørsmål. Jeg fant noen spørsmål på... Jeg er sikker på hva jeg fant om, men det var på internett. På det svære og store internettet. Da har jeg alt sagt, så da kan vi egentlig bare sette i gang. Gau! Hvorfor feirer vi jul? Vi feirer jul fordi Jesus ble født, eller... Det er i hvert fall det som de som tror på Jesus tror. Det er vist at det er en mann som ble født som heter Jesus, men om det er sant at den er Guds sønn. Hvor alle de tradisjonene kom fra. Men jeg må bare si tusen takk til deg, Jesus, fordi jul er noe av det beste jeg vet, og det er skikkelig koselig, og woo! Bare tenk, snø, julestemning, familie, venner, gaver, mat, julelys, julekuler. Jeg bare kan finne på ting som jeg ser rundt i rommet. Har vi alltid feiret jul? Kanskje, men ikke på samme måte. Kanskje de før feiret jul med å føde et barn? Eller, ok, det hadde vært veldig rart. Det med juletre, hvor jeg skulle ikke tenkte, å, nå må jeg sette et grantre midt i stua med stjerne og de store lysegrana. Det var julen Brøler, som jeg absolutt ikke får julestemning av. Så kom et litt oppfølgingsspørsmål, som tusen takk. Hvorfor har vi juletre? Vi finner på en veldig, veldig, veldig smart ting her nå, da. Juletre, det har vi fordi, ikke sant? Når Jesus ble født, han var i en krybbe. Og over var det en sånn jødestjerne, eller hva det heter, sånn. Og disiplene gikk etter den stjerna. Stjerna er på toppen av noe, og stjerna er på toppen av et juletre. Og hvis du da snur den nederste delen av stjerna sånn, opp sånn, så blir det jo to sånn oppe hverandre. Og da betyr det liksom at Jesus, eller at stjerna er her, og så trapper det ned sånn til Jesus, og gaven er i treet, så betyr at Jesus... Jeg gjør noe skave. Jeg synes jeg har fortjent en liten klopp for den, altså. Hvor lenge feirer vi jul? Litt jul når 1. desember starter til 6.-13. januar. Men liksom, jula kommer ikke før... Hva skal det bety? 20. desember til 30. desember, for det vil si at nyttårsaften er på en måte en ny greie. Hvorfor bruker nissen så mange røde klær? Det er vel, er ikke, jeg tror du er et tegn på kjærlighet, og det betyr at nissen gir kjærlighet til andre mennesker. Gir jo gaver som er kjærlighet, som gjør andre mennesker glad. Og derfor går nissen med røde klær. Hvorfor stresser så mange før jul? Vet du hva? Det er veldig enkelt å svare på. Det er fordi du har alt det vanlige som du pleier å gjøre, skole eller jobb eller et eller annet. I tillegg så får du en haug med andre ting klasje opp i trynet. Som du må rundt i jul, du må vaske mer, bake kaker, gaver. Du må liksom få gjort alle de julegreiene i tillegg til det vanlige, så... Hvem bestemte at de skulle få gaver? Det aner jeg ikke, men jeg vet... Det kan være noe med at de tre vise menn kommer med gull, røkelse og myrra til Jesus, og da vil noen føre den tradisjonen videre til oss mennesker, men de andre var mennesker. Hvem er julenissen? Julenissen er en mann på Nordpolen som... ikke har så god tid til å gi gaver til andre, så han må hente inn noen tanter, onkler, foreldre, besteforeldre til å levere gaver til andre. Så julenissen finnes, dere. Eller jørn. Julenissen finnes, men han har bare ikke tid til å komme til alle hus. Det er derfor dere ikke ser julenissen på julaften, men en onkel bak et skjegg. Hvorfor spiser man så mye god mat på julaften? Det er vel fordi man skal unne seg noe godt etter et fint år. Og siden julenissen er litt svær... Så vil vi mennesker, hvorfor sier mennesker julenissen, er jeg sikkert et menneske? Andre også bli på størrelse med nissen, sånn at man kan ha ølmagaparty. Mamma min, på julaften. Det er bare for å kose seg og føle at jula er ekstra spesiell, siden vi i hvert fall spiser noe vi ikke pleier å spise ofte, så da blir det enda mer spesielt enn det det hadde vært om vi hadde spist en grandi også. Som mange gjør, har jeg hørt. Kommenter hvis noen gjør det. Er det noe man burde tenke på jula? Tenk at du skal ha det hyggelig, og alle du er med skal ha det fint. For det finnes antagelig noen som ikke har noen å tilbringe jula sammen med, og derfor må man liksom verdsette at man faktisk har noen, da. Det er det man først og fremst bør tenke over, og ikke sånn gaver og mat, og bare drite hele kvelden og bare vente på gavene helt til du får de. Hva brukes mitteltegn til? Å kysse under. Hvem har navndag på julaften? Det er faktisk Ala Maiva, men jeg har ingen peiling på hvorfor det er det. Det burde være en sånn der Maria, Jesus, Josef. Esel. Hva var de tre vise menn bært på til Jesus? Gull, røkelse og bleier. Julesvingen.
Hei hei, sånn ser jeg ut på lille julaften. Jeg vil bare si at jeg håper dere likte videoen, og gjerne gi meg en tommel opp. Og kommentere hva dere synes om videoen i kommentarfeltet, fordi det setter jeg veldig pris på. Det er noe av det beste jeg vet å lese kommentarer. Lekast etter jul. Ha det bra. Snupper og lupper og duper og super og pupper og... Hva? Hvem som...